Rune, årets tredje treningskamp er ferdig. Hvordan oppsummerer du 90 minutter? Første omgangen er veldig solid. Synes jeg vi har hakket bedre enn dem og trykket på. Bunnsolid defensivt, bra offensivt, litt unøyaktig til å få nok mange sjanser. Andre omgangen så tar de litt mer over. De får inn en del veldig gode spillere og topper laget litt i andre omgangen. Og da blir det litt mer favør til dem, og de er også mer presise og effektive på de overgangsmulighetene de får å score, mens vi bommer på våre tilsvarende like store overgangsmuligheter, så det avgjør kampen. Hvordan synes du at brannlaget ditt ser ut nå, drøye to måneder før serien starter? Jo, relativt solid, men fortsatt en del vi må forbedre, og det skal vi jobbe hardt med. Vi var for upresise i en del avgjørende øyeblikk i dag, og det handler med ferdigheter, så da må vi øve både på ABC og det lagmessige. Det her er jo en sånn type kamp der du ser litt bak resultatet. Hva var det som var bra i dag? Nei, det har jeg for så vidt sagt. Voldsomt solid defensiv ramme egentlig, og jeg synes også vi ser prov på en del offensivt mot et godt lag som vi møter. Det skal vi også ta hensyn til. Så masse bra å jobbe videre med, og det skal vi gjøre. Hvem vil du trekke frem som de beste brandspillerne i dag? Jeg har ikke forvannet å trekke frem så mange, men de fleste leverer bra innsats ute på her, og det er god innsats all over egentlig. Du snakker litt om Rudy Austin og Lars Grorud. Ja da, de er bra dem. Det er solide kamper, klart steg frem, spesielt på Lars i forhold til Vestlandsmesterskapet, så han har begynt året nå, han også. Var veldig god i dag. Rudi er en profil ut på banen her og gjør mye bra, også små ting vi skal justere på der. Så slapp vi til en prøvespiller. Hva synes du om innsatsen, Hannes? Jo da, det er en ung gutt. Han er 18 år, rask og sterk og bra ferdigheter. Litt uryddig i spillestilen og han skal få vise seg frem, men han skal imponere klart over våre egne unge gutter hvis det skal bli aktuelt. Og der kommer vi til å være ganske tøffe i beslutningen, for å si det sånn. Etter den kampen her så har vi et godt utgangspunkt for å fortsette treningsleiren i Tyrkia. Ja, det er absolutt. Vi skal gå nøye gjennom kampen her. Og det er en del ting som jeg allerede kan si vi kommer til å bruke tid på spillemøtet og gå gjennom bildene og jobbe videre med.